Det er vakkert. Ja. Bare synd det er forurensing som gjør at det er så fine farger. Ja, ikke sant? Det er veldig rart, egentlig. Ja. Er du ny her, eller? Jeg tror ikke jeg har sett deg her før. Jeg går en del turer i området, skjønner du, så. Jeg kom for en uke siden. Ok, kult. Hvor er du fra? Nordifra. Å ja. Har du ikke nordnorsk dialekt? Hvordan fikk du til det? Nei, jeg har flyttet mye rundt omkring da. Å ja. Vil du ha noe varmt? Ja, hva har du å by på? Spørs jo hva du liker da. Jeg er ikke sikkert jeg har det du liker. Jeg har vanlig svart te med suketter. Den er ganske sterk. Det var så fint ut da. Tusen takk. Sure. God og varm. Ja, takk for det. Å ja, du mener teen, ja. Ja. Og den skal jo varme, den. Jeg beklager, det var en dårlig spøk, altså. Nei, det går bra, det. Nå har gått av litt humor. Jeg trenger litt varme i livet mitt. Nei, jeg mente ikke på den måten, altså. Det er ikke noe problem, det. Varme er godt, det. Går du tur her ofte, eller? Ja. Blir litt oftere nå enn før, da, vet du. Unnskyld, jeg mente ikke å være, jeg mente ikke å være sånn på. Ja. Du, det går bra. Takk for teen. Ja. Det var varme. Ja, hyggelig. Bare når som helst, altså. Du er snill. Ja, takk. Kanskje en suppe en gang? Ja, kanskje det. Ja? Ja. Hva er med i morgen da? Sånn rundt 9 på kvelden her? Ja, ja. Gjerne det. Gjerne det. Vil du ha suppe eller te, eller? Nei, da kan du bestemme. Jeg stoler på deg. Okay. A petit à l'heure. À bientôt.
concrete collides against an autumn sky. The dust settles within the folds of a barren land. Do we close our eyes to it all and blame another's hand? I never knew I could feel for another man. Eventually, we will see how far we've come. Eventually, we will see what we've become. Eventually, will we ever find out? We'll find out who we are. When our hearts feel small, we fade away cold.